kraftig uvær i Molde i natt. Det har aldri vært så kraftig nynerslag her i byen før, og flere hus begynte å brenne. Lyner slås ned en ung mann, med navn Sindre Raknes Ekebø. Forskerne mener at klimaendring er en viktig faktor i uværet. Vi kommer til å få enda mer slikt vær fremover, og vi bør være forberedt. Bak oss på bildet her nå, så ser vi huset ditt, Oda. Hvilke tanker gjør du det når du ser disse bildene? Jeg blir jo så klart veldig lei meg. Jeg har jo bodd i dette huset mange år nå, men jeg har dessverre ikke fått forsikring. Så. Hvordan merket du at det var brann i huset ditt? Nei, jeg hørte først et lynnedslag i taket, og da visste jeg ikke helt hva jeg skulle gjøre. Fikk litt panikk, men så sprang jeg ut, og så jeg at det startet brann. Ja. Øverst oppe. Var det du selv som ringte brannvesenet? Ja. De var ganske fort til stede. Ja, jeg hadde mobilen ut, og så ringte de meg igjen. Ja, brannvesenet var altså fort til stede, og de fikk kontroll på brann, men som du ser her, så huset sto i fyr og flamme, bokstavlig talt. Det var ja, nesten ingenting som er skikkelig bevart. Nei. Vi har nå fått muligheten til å snakke med Sindre Raknes Ekebø, som nå er på innlagt på Molde sykehus. Og vår reporter Hild Marit er der akkurat nå. Hild Marit? Da er jeg kommet på Molde sykehus, der Sindre Raknes Ekebø ligger og har store smerter på grunn av lynnedslaget som traff han i går, da han var ute på et jorde og drev med unormale ting. Sindre, hvordan føles det nå å være truffet av lynet? Gains. Er det vondt? Seen things you people wouldn't believe. Du har sett ting som vanlige folk ikke vil tro. Hva mener du med det? Attack ships on fire off the shoulder of Orion. I've seen sea beams glitter in the dark near the town outer gate. Han sier da at han har sett glitter i mørket og mange andre ting. Lost in time. Og han har... Tears in rain. Tiden har gått fort eller noe? Time! To die. Og det er tid for å dø, sier Sindre. Ah! Takk skal du ha, Hild Marit Neisingseth. Nå over til vår ekspert om lyn, som skal forklare det. Stiv Estang. Ja, takk skal du ha, Steffen. Så, nå skal vi se på hva skjer når lyn treffer jorda. For saken av forklaringen her, så skal vi bruke et hydrogenatom. Fordi det er lettest å forestille seg, selv om det ikke er veldig vanlig i atmosfæren. Så det vi forestiller oss her da, er et proton her, med et elektron, som går rundt. Og det som skjer, er at skyen her, tordenskyen, den er negativt ladd, med elektroner her, og negative ladninger frastøter hverandre. Så elektronene som går rundt protonene vil da bli dyttet helt ned hit. Og motsatte ladninger tiltrekker hverandre. Og derfor vil protonene bli dratt opp mot skyet. Ok, nå som vi har diskutert polarisering, så skal vi se hva som skjer i skyet. Og det er at du ser for et felt her med atom som blir polarisert. Proton, det blir polarisert og dratt opp i skyet. Og da vil rommet, som før var fylt av protoner, bli fylt med negativt ladde elektroner, som trekker seg vekk fra skyet på grunn av lik ladning. Og da er dette området her blitt polarisert. Og det som skjer da, er at det området vil polarisere et nytt område. Og så skjer det igjen, og igjen, og igjen. Og til slutt så vil det slå ned og treffe jorda. Eller en stakkars person. Ok. Nå som denne søyla her har fått kontakt med jorda, blir den egentlig en enorm leder. Og skyet vil dumpe så mye energi den kan gjennom denne lederen og inn i jorda, så jorda er hele ladning selv i dette området under skyet her. For at i det lokale området under skyet vil jorda bli positivt ladd på grunn av den negativt ladde skyet. Så det som skjer da er at den vil dumpe masse elektrisk energi
gjennom her. Og disse elektronene som er nærmest jorda, det vil dumpe først. Og så dumper det jo lenger og lenger oppover her. Helt til hele den søyla har fått dumpet energien sin ned i jorda. Og det er derfor vi kan si at lynet reiser bakover. Fordi at når elektronen akselererer, det er da det sender ut lys. Og siden disse dumper først, vil det akselerere først, så da vil det først se lyset fra disse elektronene. Så vil disse akselerere, og det vil se lyset fra det. Så lyset reiser sakte oppover her, eller ikke sakte så klart, men lyset reiser oppover her. Og derfor, hvis du filmer med et veldig high-speed kamera, så kan du se at lynet reiser oppover. Og det var lynet forklart. Back to you, Steffen. Takk til deg, Stiv Stang, for din veldig fine forklaring. Nå, ha en god helg.